Så et par siste små finesser på den der bildevisningssaken vår. Jeg har lastet opp og ned, funnet noen flere bilder her, som skal inn i lista vår. Sånn at du laster bare, du finner noen bilder på nett, eller kanskje du har noen bilder fra før, sant? Og så går du på blogs der. Så skal jeg utvide denne lista sånn at jeg får alle de bildene med, og da må du gå på det hjulet her. Og så må du dra items inn her, jeg tror jeg har fire til. Og det gikk litt for fort. 2, 3, 4. Sånn. Trykker du en gang til på hjulet. Og så kan du bare kopiere de her, putte dem inn. Vi bytter navn på dem, som det har skjedd tidligere, etterpå. Vi har byttet tilbake til design der, så gå i denne bildelista, så ta hvert av dem. Polar Bear VP, kopier den, gå inn i Blocks, og lim inn der. Det tar jo litt tid å se her, så jeg skal bare kjøre det litt raskere film. Så kan du jo animerte bilder også. Det visste jeg vel forrige gang. Det tar jo litt lengre tid da å laste dem inn. Det tar ofte litt større plass. Det er så masse animert her. Så innsam den siste her. Så kan det jo hende at du har laget deg en lista som er så lang at du klarer å huske hvor mange elementer som er i den lista di. Og da har vi i listekomponenten her, hvis du tar lister, noe som heter antall elementer i lista. Så vi ruller litt ned her. Skal vi se om vi finner den. Det er kanskje lenger opp. Length of list, den der. Så jeg drar den inn der. Og det er ikke denne lista vi skal ha, så den gir vi i søpla. Så i stedet for den lille knotten der, så skal vi bytte til i variablene der, navnet på lista, og den heter jo appvariable bildeliste, den skal inn der. Så da vil den vite hele tiden hvor mange bilder du har, og den vil bytte når du har rullet gjennom. Så vi tar det siste preview der, går på design og preview. Det var de vi hadde, og så kommer isbjørn, barracudaen, så en frosk som er animert her. Og der er blåmeisen. Og det er vel de 7 bildene her. Så når du kjører gjennom på nytt, så vil jo visningen av bildene gå fort, fordi da er de inne i minnet på mobilen. Så det er sånn det fungerer. Men det som var her, det var jo at i stedet for at vi driver å telle hver gang hvor mange bilder vi har, så får vi programmet selv til å telle. I stedet for å skrive inn 3 eller 7, så putter vi inn lengden til den lista det snakker om. Okay.